Jeg har jo aldri kjørt så fort med båten noen gang før. For meg så ville jeg på, jeg var jo redd vi skulle velte flere ganger og gå rundt, men han har jo full kontroll. Var det gøy eller skummelt? Ja, det var veldig gøy. Vi med HTB her ute på vårt første løp. Vi har vært mye på biløp før, men dette er noe av det råeste vi har vært med på. Fantastisk. Vi har hatt veldig rolig sjø inne her. Det var en god del dønninger ute, gjerne 2 meter høye ute her, så vi fikk noen fine svev. De kom dessverre fra siden, så, men det har fungert veldig bra, og vi har klart oss godt. Ja. Nå med de folk. Ja, vi har med noen sponsorer og samarbeidspartnere til HTB og det, så de har fått vært med, så nå skal vi bytte folk her og ta med noen nye kunder og sponsorer. Det andre løpet med HTB, hvordan, hvis du sammenligner litt? Det har vært kjempebra, sånn som på Arendal og alt, vi har jo vært 2 ganger som har vært superheldige med været. Og dette her ser ut som det skal bli veldig bra. Her tror jeg at de som er med får se litt mer, for vi passerer båten flere ganger. De kjører liksom ikke samme rute, eller vi kjører 2 ganger, sånn at de kommer forbi dem. Så det blir veldig bra. Nå har vi kjørt 2 etapper i dag, en hver vei. Og da har vi vært raskest opp på disse her vi har kommet først i. Vært noen utfordringer? Litt sjøer. Sjøen kommer veldig fort og ligger i 100 knopp utover, så kommer sjøen veldig fort. Så vi har ikke vært i 120-25 knopp enda.